litt over eksempel på svakheter, risiko ved svakheten og konsekvenser for revisjonen dersom en sånn svakhet finnes, og forslag til forbedringer. Bare tatt det med. Gå og kjenn det nå for å komme litt videre. Ja. Ja. Ja, altså det dere hadde til i dag, det er lagt ut. Nei, du, det jeg la ut først, men så tenkte jeg at vi skulle lage en ny versjon av en, så sa jeg at jeg skal prøve å få gjort det i løpet av ettermiddagen, eller i løpet av dagen, sa jeg. Så at, for jeg la den ut i morges, men så tenkte jeg at jeg vil lage den etter den malen som jeg har lært, den oppskriften. Og så derfor vi, så tok jeg den ut igjen nå i første pausa, for jeg tenkte jeg vil lage en ny versjon. Og den kommer sånn i løpet av... Vi skal vekk i morgen, for noen kan, sånn, ja. Så jeg håper vi får gjort det i løpet av dagen. Mm. Og de andre midt i mokavene har dere jo fått opp på papir, og den er også blir lagt ut. Så det legges ut alt altså, etter hvert. Ja. Men jeg, ja, og den lager de finner dere der. Ja. Ok. Nei, så det er det ene, og så har vi også laget en sånn systemkart da, som vi også bare går gjennom det nå. Hva som skjer der, vet ikke om det er så... Vi har jo vært borte i lagerområdet litt også knyttet til innkjøpsområdet, det systemkartet der. Så jeg tenkte heller at vi skulle da gå over på kostnadsområdet. Da må vi hente opp det først, men det har dere nå også da ute i fronten, sant? Og de har med da, altså, skal vi se, her. Kostnader, det er stort sett posten andre driftskostnader. Ekstraordinære kostnader er jo egentlig borte fra den norske regnskapsverdenen. Par små unntak for små foretak som vi hadde i høst, ellers så er det borte. I balansen så kan jo kostnader relatere seg til stort sett da, leverandørgjeld, burde vært tatt med her også. Moms, skyldig moms, annen kortsiktig gjeld, påløpte ikke betalte kostnader, og tilsvarende andre på fordringssiden omløpsmiddel, forskuddsbetalte kostnader eller forskudd fra kunden. Leverandørgjeld burde jo også vært med her da. Det er der vi er i resultat og balanse. Sant? Påstandene, her står det A111, det var den gamle, det skal stå 124. A124 i ISA 315. Og den påstanden har vi jo hatt en rekke ganger før. Jeg tror at... Ja, skal gå tilbake på den her. Jeg tenkte at vi... La oss nå... Skal vi tenke oss å se på en sånn tenk over dette oppgave. Og dette her er et faktisk tilfelle. Vi ser her, det her er bedrift med en omsetning på ja, 3 millioner. 3,3 millioner, og de har andre driftskostnader. Det står at det er brønnbåtrederier, brønnbåt. Vet du hva det er? En båt som frakter levende fisk, har en brønn som frakter levende fisk, eller smolt, eller forskjellig. I. Og her ser du at de har en andre kostnader på ca. 1,6. Andre driftskostnader. Og spredt på forskjellige ting da. Hvordan reviderer vi dette? Altså på en måte hvordan... Altså en interessant tanke her, det er jo en sånn brønnbåt, den har på en måte disse kostnader, så har den litt lønn, og så har den avskrivning på båten da. Men det er jo driftsmiddelområdet. Men det første som slår man kan slå en, det er jo spørsmålet om skulle noe av dette vært varekostnad? Knyttet til drifta av brønnbåten. Spørsmålet er om diesel egentlig er varekostnad, sant? I stedet for å ligge andre driftskostnader. Norwegian i sitt regnskap, de har noe som heter driftsrelaterte kostnader, altså sånne kostnader som varierer med altså diesel fuel for dem da. Altså paraffin eller sånn bensin. Og handlingkostnader og flyavgifter og sånn, alt som varierer med hvor mye de flyger. Det kaller de for driftsrelaterte kostnader, en slags varekostnad for fly.
Så spørsmålet om den der egentlig kanskje kunne vært en varekostnad. Men de ligger, ofte så tar man det bare inn i en smale av andre driftskostnader. Hva, kjøp av gass, kjøp av gass, det er nok en relativt... Det er nok, de har nok av gassbeholdere ombord, tenker jeg. Det var ikke så store kostnader, ja. 12-5, ja, gått ned faktisk, ja. Det kan jo, hva kan det skyldes da, at det har gått ned? Det kan jo hende, kan godt hende, altså jeg tror ikke det er så mye gassutgifter, men det kan jo hende at påfyllet er litt sånn tilfeldig. At det er her som akkurat fylt rett før nyttår, slik at det på en måte ble to kjøp eller i løpet av året. Og så kanskje det er noe, og kjøpet de gjorde i slutten av 2009, det varte og rakk, så det på en måte de, så måtte de kjøpe nytt igjen helt til begynnelsen av 2011, sånne ting da. Men det er en relativt liten kostnad. Men det er noe AGA-flasker de har ute på båten, tror jeg. Ok, men hva slags påstand er vi skal revidere? Jo, i resultatet sant, så er det jo gyldighet, fullstendighet, periodisering, ja, nøyaktighet og klassifisering. Og i balansen så er det jo da eksistens, fullstendighet, verdsettelse og dette med rettigheter. Ok, så skal vi gå gjennom her og revidere. Hvilke vil du kikke på her? Det er en kostnad som du, det er en kostnad som du kanskje kan revidere med en gang. Ja, den vil jeg sette på. Vedlikehold, og det er en vanskelig kostnad. Men den vil jeg sette på. Men det er en kostnad jeg sikkert kunne bare haka med en gang. Alt for lat honorar, som sagt. Revisjonshonorar, 14.500. Det kanskje du kan bare godkjenne. Det er gyldig, det er periodisert, og det er fullstendig, for du vet hva du fakturerte dem. Skjønner dere? Så det kan du på en måte huka med en gang. Og det er kanskje bare ett bilag også. Er det noen kostnader her som kan tas analytisk? Ja, men ok, hvem vi vil konsentrere oss om, ja. Vedlikehold, ja. Vedlikehold, sant? Og her ser dere at det er innmari stor forskjell fra år til år. Men det kan godt hende her at det også er noe feilperiodisering mellom vedlikehold, båt og motor og sånn. At på en måte, hvis du ser det, summen her, så er det ikke så stort avvik. Men det kan jo hende at du på en måte har ført noe feil her, for eksempel. Eller at det var stort vedlikehold på båt, vi tok båten eller motoren det året her. Da var det ingenting året etterpå. Og så tok vi båten året etterpå. Hva er den største kostnaden her da? Diesel, ja. Ja, skal vi sjekke den da? Den kan du faktisk sjekke analytisk. I forhold til hva? Hva varierer diesel med? Ja. Hvor mye du har brukt av diesel? Og hva medfører bruk av diesel? Sannsynligvis, forhåpentligvis, salgsinntekter. Ser dere? Altså en sammenheng mellom hvor mange timer båten går, som igjen sannsynligvis henger sammen med hvor mange timer som blir fakturert. Skjønner dere? Vi kan ta det analytisk. Men kan vi spille ut litt vedlikehold også? Sånn at vi ja. Ser at det ja, du kan si at problemet der, det er ofte at når det gjelder vedlikehold, så er det sånn, det er en vanskelig, innmari vanskelig å kostnad å revidere. Fordi at når gjør du vedlikehold? Jo, det er når du har tid til å gjøre vedlikehold. Og det er kanskje da du trenger det minst. Når gjør du ikke vedlikehold? Jo, det er da du bruker båten mye. Og det er da du kanskje trenger mest vedlikehold. Så det er ofte sånn motsyklisk på en måte. Men så tenker jeg, hvordan... Tenk nå, skal jeg revidere det her. Så tenker du, hvordan skal jeg få med alt vedlikeholdet, at alt vedlikeholdet er kommet med? Sant? Jeg skal gå, prøve å oppfylle dem. Hvordan vil du gjøre det? Ringer leverandøren. For så, båten her, den brukte en leverandør på sånn vedlikehold. For det var litt samme eiere, men litt også forskjellige eiere. Kontakte den, sjekke. Og det gjorde vi denne, husker jeg, denne fiskebåten, akkurat samme. Ringte leverandøren, og så fikk jeg en kontoutdrag, og så jeg om det stemte, om vi hadde fått med oss alt. Men der vil jeg også gå inn og kontrollere en del. Men den dieselen faktisk kan du ta analytisk. Er det andre ting du kan ta analytisk her?
Ja, kanskje til en viss grad, ellers er det vel kanskje ikke så mange. Eventuelt husleie, men jeg tror det var litt sånn tilfeldig når husleie, for lagerleie, det var litt sånn tilfeldig, jeg bare leide noen lager i på et naust eller noe sånt, så det var litt tilfeldig da. Men ellers så kunne du tatt den mot kontrakt, for eksempel. Men en annen som vi bruker å ta her, det er jo forretningsførsel, regnskapsførsel. Og sjekke at han regnskapsføreren tar i henhold til kontrakt, ikke tar seg betalt ekstra. Husk det var en gang, det var ikke tilfellet her, men det andre tilfellet. Det var en som regnskapsfører som skulle ha en prosent av omsetning pluss prosent av lønn. Og plutselig så bare økte den prosenten. Og så ville jo gjerne ha en bekreftelse fra eierne at finne avtalen og sånn på at den han kunne øke, men ikke noe avtale på det, og han gikk det dårlig med. Han tok seg til rette, sant? Så det er viktig å sjekke sånne ting. Ellers, ja. Er det andre kostnader jeg vil sjekke litt her? Altså, du kan si kostnadsområdet henger også mye sammen med lønningsområdet. Du har noen kostnader her nede, sånn ikke fraværsberettiget, sånn. Reisekostnader, oppgavepliktig, ikke fraværsberettiget, gave ikke fraværsberettiget. Hva er forskjellen på oppgavepliktig reisekostnader og ikke? Ja, det er ikke så viktig. Jo. Altså oppgavepliktig er jo statens satser, diettgodtgjørelse og sånne ting. Men hotellregninger og sånn, det er jo ikke oppgavepliktig. Eller flybillett og sånn. Så vil jeg også sjekke litt der nå. Altså, egentlig så henger det her innmari mye med samme lønningsområde som vi skal ta senere. Ofte kostnadsområdet henger sammen med det. Det du kan helt si helt sikkert, det er at det som står som ikke fraværsberettiget, det er helt sikkert ikke fraværsberettiget. Men spørsmålet er om en del av det som står som fraværsberettiget er fraværsberettiget. Så hvis vi skal leite en plass der, så er det jo på de kontoene som, som står som fraværsberettiget. Men her ser du at de har kun ikke fraværsberettiget gaver, de har ikke gaver fraværsberettiget. De har kun kontingenter ikke fraværsberettiget, så her er ikke noe å leite etter tydeligvis da. Ja, skal vi se. Kan du se på den endringen i prosentet? Ja, den bruker vi mye. Den endringen, den endringskolonnen her, den ser du, det er jo mye vilt da, men det er jo... Ja, men du ser også at, ja, du ser også at det er små tall her da, så det blir fort store prosenter av det. Men det er klart her nå kan du lure på om de vasker seg i hele tatt, holdt du på å si. Men spørsmålet er om de har gjort en stor rengjøring her på slutten av året da. Altså, men det blir jo... Ja da, men det kan også være, det er ofte sånn på en måte at du kjøper inn og så ligger det der. Altså, du kan si at når det gjelder nede i rekvisita, vet du, så kan du stille spørsmål om det skulle vært lagerført, noe av det. Altså, hvis du har kjøpt din GIF i store mengder i desember, så er det klart at det spørsmålet egentlig skulle vært balanseført, da. Altså, men sånn vil du ha, altså. Men det kan jo gjøre en speil aktivitet. Ja, det kan det, ja. Ja, ja da, ja da. Havnavgifter litt samme, men det bare tar med litt også. Noe er jo lite, da. Du vil jo også se på litt størrelse på saker og ting her. Her er det også faktisk to kjøp av gass, og så har du leie gassflasker. Du ser også at den er gått drastisk ned. Så det er tydelig at du har brukt mindre gass i år, men det kan jo være at det er endring av drifter, eller jeg husker ikke lenger noe, altså. Men, skal vi se på hva den her jeg begynte med. Her får dere noe også, noe med det samme. Ja. Her har dere eksempel på løsningsmoment knyttet til en oppgave der da. Foreta en analytisk revisjon av alle kostnadene. Se etter konto med store endringer i forhold til tidligere år og budsjett. Vurdere om det finnes konti som egnes til analytisk revisjon, for eksempel diesel. Vesentlig konti. Vurdere om det finnes konti med særskilt periodiseringsproblematikk. Vedlikehold. Har en problematikk der. Konto hvor det bør foretas forespørsel til leverandører. Følg opp resultatet av revisjonshandling 1. Kontakt økonomisjef og sånn. Foreta en analytisk revisjon av konto som egnes for dette.
Diesel utgjør 18,4% av salgsinntektene i 2010, 18,1 i 2009. Det er i hvert fall ikke noe staugale. Og så basert på oversikt over kostnadene, foreta transaksjonsrettede kontroller, primært for vesentlige konti, men også for en del tilfeldige konti. Kontrollere transaksjonene for gyldighet, korrekt periodisering og MVA-behandling. Sett opp en oversikt over hvilke beløp som er dekket gjennom denne kontrollen, både på kontonivå og totalt sett for andre kostnader. Og da gjør du det på denne måten her. Mye lettere å se på det her enn å forklare det med ord. Da setter du opp den på denne måten her. Her har du på en måte antall bilag du har tatt ut, antall kontrollerte bilag, og sum kontrollert, hvor mye sum du har kontrollert. Og så ser du hvor stor andel av kontoen du har kontrollert gjennom den bilagen. For eksempel proviant, så har jeg kontrollert 6 bilag. Det medfører 21.000 av 29.000, som er 73%. Hvorfor tror du ikke jeg sjekket den bilagen der? Jo, for dette er en typ... Hæ? Kan brukes, misbrukes privat. Kan gjøre privatinnkjøp, sant, av proviant som kan ta med hjem i stedet for å ta ombord på båten. Da ser jeg litt på hvor det er kjøpt da. At det er kjøpt hos forhandleren på kaja. Om vi skal se på den måten. Diesel, også analytisk, men det er klart at diesel vil også sjekke noen bilag på. Relativt store fakturer. Og vi bare tar 5 stykker, så har jeg sjekket halvparten nesten av hele kontoen. Lagerleie, også analytisk mot kontrakt, ja. Vedlikehold, kontrollert periodisering mot kontoutdrag fra leverandøren, sant? Sjekket 5 stykker, dekket 56%. Gått igjen også 100% av vedlikehold, da. Forretningsførsel 100%, ja. Revisjonsunderlag også 100%, for jeg kjenner jo min egne faktura. Og for eksempel forsikringspremia, den er interessant. Den kontrolleres 100%, herunder periodisering. For det som var litt interessant der, var at forsikringspremien forfalt først i 7. Så da var det alltid sånn at forskuddsbetalt for 1 år om gangen. Og da vil du alltid ha i balansen forskuddsbetalt forsikring på halvparten av årspremien. Er du ikke med på den? Det var en med spesiell periodiseringsproblematikk. Herunder periodisering. Altså hvis det var 120 000 i forsikring, så betalt først i juli et år, så var jo 60 vedrørte i år, og 60 000 var forskudd for neste år. Så da skulle det stå forskudd for sikring i balansen. Ja. Salgsinntekten står ikke her. Nei, jeg har bare tatt dem med. Jeg har bare tatt dem med for at det var mulig å foreta diesel analytisk på grunn av dem. Og for å se litt på størrelsen. Nei, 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 de er ikke... Her. Og det du ser også at jeg har gjort her da, det er at jeg på en måte vurdert, jeg faktisk sjekket 853 av 1,6, 56% av gjennom 35 bilag. Men det er fordi at dette er en substansrevisjon, hvor jeg konsentrerer meg om store beløp. Og da har jeg gjort en ganske bra gyldighetstest, sant? Og periodisering, jeg har tatt de viktigste periodiseringsproblemene, er jo knyttet til forsikring, og vedlikehold, og det er tatt gjennom kontakt med leverandøren. Ja, bare ta igjen med resten her da. Vurdere om det, ja, gjennomgått en, altså da har dere et eksempel, bare se på en oversikt over kostnader, foretak transaksjonsrettet, detaljkontroller. Hvorfor er de transaksjonsrettet da? Ja, da kommer revisjonskontrollretningen vår tilbake igjen, sant? Dette er en debitpost som vi kontrollerer med utgangspunkt i transaksjoner i hovedbok, og så går vi fra hovedbok til bilaget som dokumenterer. Sant? For vi skal sjekke gyldighet, og da sjekker vi gyldighet av det som er bokført i hovedboka. Og når vi først er inne på et bilag, så sjekker vi ikke først gyldighet, og så legger vi fra oss bilaget, så plukker vi opp en gang til for å sjekke korrekt periodisering. Vi tar jo alt samtidig når du er på et bilag. Alle påstandene samtidig. Vurder om du har behov for å sende kundeforespørsler til enkelte leverandører for å få bekreftet fullstendighet eller periodisering, hvor det med utsendelse til øvrige leverandører, for eksempel når det gjelder varekjøp. Men det er ikke aktuelt her da. Og så kjenner dere her.
som egentlig en forskuttering på lønn, da, lønningsområdet. Gå gjennom innberetningspliktige ytelser, for eksempel telefon, bilgodtgjørelse, diettkostnader, og kontrollere at det der dokumentert og innberettet i henhold til gjeldende regler. Jo, nemlig. Det henger ihop med det. Du bør gjøre en del ting knyttet til det. Og der, vet ikke hvordan med skatteetaten, om den da ser på om det er, om selskapet har revisor eller ikke. Og det er klart at det ligger jo en betryggelse i at det, hvis du først har revisor, så kan han også undertegne de kontrolloppstillingene. Mens den som ikke har revisor, er jo ikke noen revisor å gjøre det. Så tar det også for en del fortrinnsvis store transaksjoner på konti for ikke fraspillede kostnader, kontrollere korrekt behandling av fradragsforhold, rett i forhold til gjeldende regler. Men kanskje enda mer neste, for en del fortrinnsvis store transaksjoner på konti hvor fradragsrett kan være gjenstand for tvil, kontrollere korrekt behandling. Det er kanskje der vi vil sette inn innsatsen. Da. Men jeg har jo også oppdaget tilfeller, husker jeg, der det var ført til ikke fradrag, men hvor det var fradragsberettiget. For noen er jo ekstremt forsiktige, da, på en måte litt livredd, men ja. Kontroller korrekt periodisering av konti med feilperiodiseringsproblematikk. For eksempel alle terminer med, for eksempel for strøm, telefon, internett. Og så innhent perm med inngående fakturer fra begynnelsen av neste regnskapsår. Undersøk om det finnes kostnader som burde vært tatt med i regnskapsåret for året før. Kjenner dere igjen fjordata? Sånn, akkurat det vi gjorde og fant julebordet, for eksempel. Innhent eller utarbeid avstemning av MVA, avstem skjemaet mot bokførte tall for både salgsinntekter, utgående MVA og inngående MVA. Skal vi gjøre det? Helt bakkerst? Nei, det var løsningen det. I det dere allerede har fått. Helt bakkerst der så står det et sånn, nå kan vi blåse opp litt. Så står det en oversikt. Den her er litt gammel, da, men den gjelder jo fortsatt, for å si det sånn. Og dette her er jo vanlig å gjøre i dag, da. Enten så gjør selskapet, gjør revisor det, vanlig at selskapet selv gjør det. For det du gjør, det er en årsavstemning. Det at du tar alle momsoppgavene dine, og så fører din omsetning. Nå er momsoppgaven litt annerledes nå, da. På grunn av splitt i innen og utenfor området og alt sånt. Annerledes, men du tar alle dem, fører inn alle seks oppgavene, og da bør jo den omsetningen som står her stemme overens med omsetningen for selskapet totalnivå. Og det har jeg vært forklart lenger nede her. Ja, dette ble for stort. Samlet omsetning her, 1,5 millioner, avstemmet mot salgsinntekter i årsregnskapet. Sum, inngående avgift. Avstemmes mot sum på konti, både i balanse og resultatregnskap, med avgiftskode 1, multiplisert med avgiftssatsen. Forskjellig, altså det er jo krav her, som ikke går inn på her, men det er krav til dokumentasjon av inngående avgift. Men det er også innmari lett å sjekke det her analytisk, da. Det ser rimelig ut. Har vi inngående momsfradrag på ting som går mot balansen da? Ja, vi har jo fradrag på inngående moms på anleggsmiddel, sant? Får jo det fullt ut, selv om det balanseføres. Når det gjelder detaljkontroll, dette er jo totalnivå på momsen. Når det gjelder totalkontroll, så utføres det ved transaksjonskontroll på aktuelle områder. Altså, det gjør det jo på den transaksjonen. Det man ofte også gjør, da, det er jo de tilfellene man har avgiftsfri omsetning, så sjekker man jo gjerne på bilag og sjekker at det stemmer, at det virkelig er avgiftsfri omsetning. Der er det jo to kategorier, det kan jo sikkert dere fra skatteretten i høst, nemlig utenfor området, og så har du på en måte at det er momspliktig, men på grunn av for eksempel eksport og sånn, er jo innenfor området, men likevel uten avgift. Mens undervisning for eksempel er jo utenfor området. Og da må du jo fordele momsen, hvis du har for stor omsetning utenfor området. Ja, så det her er vanlig, altså, det har jo skjedd store endringer her også. Før så var det jo ofte sånn at det her var ikke noe selvfølgelig at det ble gjort, men nå
jo dette noe som gjøres av bedrifter i egen interesse, for å si det sånn. Ja. Ja, altså noen referanser her, og så har jeg også tatt med fjorgrøtt. Vi skal se om vi kommer tilbake til den, eventuelt at vi bare tar den selv. Jeg tok det her nå først, for da er det litt lettere å gå gjennom saker og ting lenger oppe her. Påstanden var ferdig med. Når det gjelder virksomheten, eller vesentlighet, så er det ofte, skal vi komme tilbake, vi har en egen standard for kontroll av rapportering, av og rapportering om grunnlag for skatter og avgifter. Der har vi en egen norsk standard. Og den heter ikke ISA, den heter enten IASE eller den heter bare SA egentlig. SA 3801. Så det er en egen standard som vi har for skatter og avgifter. Den skal vi komme tilbake til når vi kommer til lønningsområdet, men den gjelder både skatt, skattetrekk og sånne ting, og den gjelder også MVA. Og det som står, det som er hovedpoenget med den standarden, det er at når det gjelder ting som vedrører lønn og sånne ting, så har vi en lavere vesentlighetsgrense enn vi har for revisjon totalt sett. Så det skal vi faktisk finjustere og gå litt grunnere til verks knyttet til lønn enn det vi gjør generelt. Og grunnen til det er jo det at hvis det er feil knyttet til det her, så får det så store konsekvenser både for selskapet, men ikke minst for lønnsmottaker. Risiko da. Hva kan gå galt? Ja, kjente feilmuligheter særtrekk, det er jo det at du kan ha private utgifter som prøves å belaste selskapet. Så har du, altså dette med innberetning, det er ofte relativt kompliserte regler knyttet til innberetning. Du må kjenne til hva som er innberetningspliktig og sånn. Type billige lån for eksempel og sånne ting. Så har du dette med utgiftsføring kontra aktivering, det gjelder jo for eksempel da vedlikehold. Spørsmålet om du skulle foretatt en avsetning for påløpt vedlikehold og sånne ting. Fraspredning eller ikke, ja. Dobbeltføring. Og så er det jo risiko for avgiftsfeil. Det er komplisert avgiftslovgivning vi har også. Og så har vi jo dette vært borti, konto egnet for analytisk kontroll. Og dette med feilpausering, kartlegging av aktuelle konti og så videre. Hvem, hvor... Hva vi må være opps på. Og det en ofte gjør da, det er å se hva var periodiseringsproblematikken i fjor. Ofte, en måte også på en måte bli oppdatert på, det er å se hva slags korreksjoner, hva slags feil fant de i fjor. Hvilke korreksjoner måtte vi foreta, for det er ofte de samme korreksjonene du må foreta i år. Jeg har ikke betatt det følgende eksempel i regnskapet, men jeg hadde en artig revisjon en gang, og det var... Ja, vi rekte den. Ja, da ble han litt sur. Det var et selskap som hadde en økonomisjef fra Sverige. For på en måte, morselskapet lå ikke i Sverige, men det lå egentlig... Jo da, det lå i Sverige. Nei, det lå ikke i Sverige. Det lå i USA, men Sverige var på en måte sjef for Skandinavia. Da. Og så var det et år da, at de skulle bytte hus, flytte. Også i den forbindelse, i forbindelse med inngåelse av leiekontrakten, så måtte de betale 3 måneders forskudd på husleie. Husleie var 30 000, jeg tror det var ganske nøyaktig beløp faktisk. Det er jo mange år siden, så det er jo større beløp i dag. Da. Og da sto det året før da, 90 000. Nei, vi sier 10 000 i året, det er mye enklere å regne med, men det var større beløp altså. Sant? De betalte 10 000 i måneden, og så har de forskuddsbetalt i forbindelse med årsslutt da, året før. Så de forskuddsbetalt 30. For det var liksom avtalen, og så kan dere slippe å betale leie de 3 første månedene. Skjønner dere? For du skal forskuddsbetale. Ja, hva skjedde da i året etterpå? Jo, da gikk man inn i banken og betalte 10 000 9 ganger. Og motpost var jo husleie. 90 000. Og så kommer jo revisoren inn da, så sier de at dette er jo feil. For det her skulle vært tømt. Men den sto jo og skinte fortsatt da. Den skulle vært tømt. Det her skulle vært gjort, sant? Og det ble en ganske stor korreksjon da. Og den var litt sur da. For det var jo allerede rapportert til morselskapet i USA. Men vi fant en løsning.
For at i forhold til det norske regnskapet, så var det her en vesentlig feil som måtte korrigeres. Sånn? Så det måtte tas, kunne ikke skrive en revisjonsberetning uten den feilen der, for feilen var så stor at det måtte korrigeres. Men i forhold til USA, så var jo det her et lille filleselskap i Norge, det var jo helt uvesentlig uansett. Så i forhold til rapporteringen som vi skulle gjøre mot USA, så var det et helt annet vesentlighetsgrense. Så der tok vi og korrigerte for en år etterpå, og da ble den likevel ganske lykkelig av svensken da. Skjønner poenget? For at vi opererte med en helt annen vesentlighetsgrense i forhold til rapportering til USA. Men akkurat det der, så var det faktisk forskjell da, i norske årsregnskapet og rapporteringen til USA. Så sånne ting bør du tenke over. Ja. Eller så, altså, du kan si at egentlig så har jo kostnadsområdet mange likheter med innkjøpsområdet. Det går jo på dette med bestilling og mottak og sånne ting, men det er jo samtidig litt vanskeligere da, av to grunner. For det ene så er det jo mye mer sånn typen kostnader det gjelder, det er mye mer spredt da, altså mye mer forskjellige typer kostnader. Og så er jo innkjøpet også spredt på mange flere personer. Det er ikke bare en innkjøpssjef som sitter og godkjenner, men det er mange avdelingsledere som sitter og godkjenner rundt omkring. Måten man gjør det på, ofte i selskap, det er at man har sånne attestasjonsregler. For eksempel at en innkjøpssjef, eller en avdelingssjef, han kan kjøpe varer for inntil 50 000. Er det mer enn det, så må han gå til sin sjef på 100 000, og er det over 1 million, så må det behandles i styret. Altså det er ulike grenser for godkjenningskrav da. Ofte er det også sånn at noen tilfeller så er det jo på en måte at det er ikke sånn at hvert enkelt bilag blir signert, men det er jo sånn at signeringen ligger i godkjenning av avtalen. For eksempel en husleieavtale, så er det ikke sånn at du signerer på hvert bilag kanskje, men da må du sjekke at det inngår til en avtale på 10 000 kroner i måneden. Og da vet du det at hvis det er gått på 120 på året, så er det korrekt da. Ja. Men problemet er på en måte ofte at du har mange forskjellige å forholde deg til. Da. Det er ikke bare en administrasjonsrett. IT-kontroller på området gjelder jo som alle andre kontroller, bunnsum og leverandørnummer og så videre. Sånn at du ekko-kontroller og sånt. Når det gjelder revisjon av området, så er jo prinsippet akkurat samme som for øvrige. Vi har kontrollprinsipp, kontrollretning, motpostprinsipp altså. Valg av konti for kontroll, valg av enkelttransaksjoner. Og så har vi dette med forskuddsbetalte kostnader. Forsikring med forfall 1. juli, sant? Og så påløpte kostnader fra siste forfall fram til 31.12. Ja, kan også være aktuelt her da. Ja, på interimsrevisjon så gjør du ofte gjennomfører kostnadsanalyse til noe. Og så når det gjelder test og kontroller, så gjør du det som for innkjøpsområdet. Kvalitet på internkontrollen kan påvirke omfanget av hvor mye substanshandlinger du gjør. Det er slik at den sammenhengen der, den gjelder jo her like mye som på øvrige områder. Og du gjør noen detaljkontroller sånn som vi viste. Litt lettere på en måte å snakke om dette nå etter at vi så på den brunnbåteksempelet. Men du velger jo ut et visst omfang da, og da er ofte, i hvert fall i mindre selskap, så går du på beløp. Mens i større selskap så er det jo sånn at du kanskje velger å se på kvaliteten da. Det er jo mange, altså store selskaper er jo innmari stringente, innmari strenge på bokføring, altså på godkjenning, altså strenge rutiner for anskaffelse av sånne ting. Problemet ofte med andre driftskostnader er at det er jo ikke ofte varer jeg snakker om, det kan ofte være snakk om tjenester og leveranser og sånne ting. Og da en viktig del av det her er også for eksempel budsjettoppfølging. Altså på en måte at folk med budsjettansvar følger opp at de ligger innenfor budsjett og sånne ting. Da. I hvert fall i større virksomheter. Ja. Og så står det periodiseringer, årsslutt og påstand fullstendig til ofte at du tar mest ved årsslutt.
Og så gjør du akkurat det samme ved årslutt, men da utvider du periodisering og fullstendighetstestinga da. Og så gjør du til slutt et avsluttende arbeid inn mot området konklusjon og kvalitetskontroll da. Men ellers er dette et relativt ja du. Altså jeg må jo altså i noen bedrifter er jo dette en stor post. For eksempel brunnbåter, men det gjaldt jo også reviderte revisjonsselskap, så det er klart at de har ikke varekostnader, de har lønn, og så har de andre driftskostnader. Kursing, kursavgifter og husleie og PC og forskjellige, altså internettabonnement og sånne ting. Så det er mange, i mange tilfeller så er det relativt stort omfattende. Skal vi se, da har dere løsninger på den her nå. Sånn, og så tenkte jeg at til neste gang, så her står det en oppgave som heter 5 til, og da er det til gangen med 5 da. Det er eksamensoppgave fra høsten 2000, og her står det 2013, bare det skal stå høst 2013. Knyttet til varelager. Den er på 30%, det vil si at den er på 72 minutter. Nei, 1,8 timer igjen. Så det er nesten 2 timers oppgave. For hele oppgaven? Ja, for hele oppgaven. Har den en hel uke nå? Ja. Det er ikke mandag en gang, vet du. Men den er ganske vanskelig, ganske dårlig besvart. Altså, det var jo dette her i desember, da, så det var jo en konteksamen. Men vi kan ta bruk for det den er verdt. Men ikke regne med at dere klarer å svare på alt, for å si det sånn. For det var en relativt vanskelig oppgave, men og så er det noe statistikk der som ikke ser relevant lenger da. Ja, det er bare sånn halvveis statistikk, tror jeg. Ja. Ja, men det er ganske ålreit oppgave å brynes litt på. Men det er en relativt vanskelig oppgave. Ja, så skal jeg legge ut og oppdatere fronter og saker og ting etter hvert. Og så legge ut da torsdag med uke skal vi starte på salgsområdet. Men jeg får ikke lagt ut notatet der før på mandag. Så da kan dere heller slite med en oppgave her i helga da, hvis det. Ja. Men jeg får ikke gjort det i morgen, det vet jeg. Det er rart med det, når liksom mye skal gjennomgå, så blir den alltid ferdig litt før likevel, men det håper jeg har gått ikke så alt for fort da, for å si det sånn. Begynner dere å skjønne litt av dette her nå? Du begynner å tære oppåt på det samme terpa, så blir det vel på plass etter hvert. Ok, men da skal vi bare avslutte der. Takk for i dag.